Det som kanskje det vanskeligste med å skrive en klassisk who's done it historie, at I det monstret avsløres, så skal ikke reaksjonen være «Hva I all verden? Den så jeg ikke komme». Men det skal være «Ja, selvfølgelig. Hvorfor så jeg ikke det tidligere?» Jeg spurte en gang Nils Fugt, komiker, hva timing egentlig Altså, alle komikere snakker om timing, men hva det egentlig? Og han ga meg da det beste svaret jeg har fått på det. Han sa at timing når du leverer punchline I samme sekund som publikum har skjønt at det nødt til å være punchline, men enda ikke blitt det seg helt bevisst. Du ler av noe du skjønner. Det en misforståelse å tro at man ler av noe som ubegripelig. Vi liker ikke kaos. Vi liker ikke kaos I humor, og vi liker ikke kaos I noen av fortellingene våre, og aller minst I krimfortellinger. Der skal løsningen være det som gjør at alt faller på plass.